det, så får du tak I et halv av gutten din. Da har du gjort deg god. Ja, da har du spåret. Håper matchen fremmer å gjøre mange av dem. Ja, hvordan går det med deg nå? Da får du hånd til ryggen. Hånd til ryggen. Du hørte den fine løsningen du hadde på de der kliggene på kanalen. That were forces are the same that bore crosses. Some